Selve konseptet her, vi har jo hatt selve challengen, vi har jo hatt 100 shots øl på 100 minutter, men vi nå gjør vi en liten twist av det fordi dere slipper sangen en shot. Hvor man konseptet litt at man har en shot unna og blackout. Blackout. Så nå skal vi se hvor mange shots må faktisk til for blackout da. Så vi gjør 10 shots på 100 minutter. Som egentlig hørtes sykt ut, men vi har regnet litt på det. Gjølle begynte jo å regne milligram alkohol opp mot øl og ting og tang. Og da begynner gutta litt sånn, blir vi egentlig brisen av det en gang. Men, samme faen, vi skal nå prøve da 10 shots på 100 minutter. Jeg skal gjøre challengen clean. Alle gutta har begynt å drikke først. Så skal jeg se hvor drita jeg blir. Jeg kåler det nå. Jeg blir brisen minus. Jeg tror ikke vi kommer til å merke det engang. Altså, 10 drinker på 1 time og 40, det low-key chill. Du starter timeren, eller? Ok, så da deler vi ut første runde med Horsecam. Nå har vi 4K-kamera. Kanskje du klarer å catche hvor disgusting det ser ut. Jeg klarte ikke å lage de helt ordentlig da, sånn som de gjør det i forsvaret. Men, eller i Nord-Norge da. Men, Skunk. Ok, boys. Okay. Så teller vi ned, og så starter du timeren. 3, 2, 1, skål! Yes. Åh, litt digg egentlig. Den egentlig veldig digg, ass. Den egentlig jævlig god. Litt sånn karamellsmak. Ja. Litt sånn karamellsmak. Ja. Skal vi bare ta en gang til da? Vi skal bare gjøre det innen 100 minutter. Nei, men vi må gjøre det hvert 10 minutt. Det er det vi har lært. Jeg tror det kontinuiteten. Okay. Okay. Vi kan godt øppe det før vi har begynt. Men da vi hadde det forrige gang så måtte vi jo stoppe. Vi måtte stoppe på sånn 70, og så viser det så lite pøkket seg. Ja. Men da var det sånn... Folk, gutta var midt i historien, og så var det sånn, shot! Det var jævlig irriterende, ass. Ja, ja, men jeg sier ikke at vi skal øppe for alle gangene, jeg bare sier starte med 2. Men da blir den off the record, den blir liksom under bordet. Ja, under bordet, under bordet. Ok, vi kan ta en under bordet. Fordi hvis det er redd for å bli edre i kveld, hvis du synes det er chill, så... Vi gutta som pleier, vi er med. Så tenker jeg... Jeg må ha 4 for å få vekk stemmen i huet. I år har vi bygget opp toleransen ganske greit. Men nå føler jeg nesten at det er litt sånn som med månelandingen. At de liksom sendte opp, altså det var på 60-tallet, hvor de sendte opp masse folk i sånn gammel teknologi uten PC-er og sånt til månen. Du bare stoler på teknologi. Nei, noen har regnet ut det her. Ja. At det stemmer. Gjølle har regnet ut at det er mindre alkohol i de shotsene her enn det er i... Man sa 6 øl. Ja, det ligger 6 øl på en halv time, så er snart prisen. Men det er Gjølle sin matematikk. Ja. Men Gjølles matte, jeg tror det er den beste matta vi har her, ass. Ja. Nei, ikke vår hvertfall. Han er jo minsa. Men det trenger ikke å bety så mye. Nå er det tid for... Nei, altså, det var den beste her, på en måte. Vi får se om Gjølles teori funker i praksis, da. Ja. Båsvann. Let's fucking find out, Gjølle. En under bordet. Skål for... Skål. Liten en under bordet. Nå gjør vi... Sampokka. Det er lakrisshot, det. Ja, ja. Hyggelig. Ja. Men jo... Ja, gutta. Det er jævlig... Som vi har sagt, da. Jævlig hyggelig å ha dere igjen. Dere er jo her... Fordi dere har laget en ny låt. Shot. Ja. Det har vi jo nettopp snakket om, men... Liksom, det tok tida si, for dere har vært stille på det sånn. Ja, halvt år. Jævlig rolig. Veldig rolig. Halvt år? Var det, har det vært stratten, eller har det bare blitt sånn siden dere fikk jævlig mye hits, og da var det mye spill i og bra? Det har vært stille på releaser, på en måte. Men vi har jo gjort Spektrum på P3, vært i Spania en måned. Vi har jo holdt på med ting. Men ikke sluppet noe selv musikk. Senka en 300-400 damer der imellom. Det har vært mye... Det har vært mye aktivitet. Jeg har fått masse fellesvenner igjen da. Etter at Oscar ble single og skalla. Han er verre enn oss, jo. Nei, men gutta, trodde ikke... Uten å touche for mye akkurat inn på det temaet der. Det er ganske... Det skal touches ganske mye inn på akkurat det temaet, faktisk. Så trodde gutta at... Åh, nå kommer du til å bli skalla. Og jeg trodde det selv, da. Nå kommer jeg til å bli skalla. Jeg kommer til å se helt jævlig ut. Så da er det null fester, null damer. Da er det bare grind mode. Ja. Det ble jo tvert motsatt. Little did I know, the women like bald boys. Eller klout. Eller klout, ja. Eller klout, ja. Fra erfaring så er det klout. Gule tenner og skalla, det funker, ass. Hva faen? Litt sånn Andrew Tate. Andrew Tate med gule tenner. Men, og ikke så god bokse. Bortsett fra fest og høvle, hva er det dere har brukt tid på... Ja, vi har jo brukt det mest på konserter og være i studio da. Fordi som vi tørte seg på oss, vi hadde jo 10 låter på 250 liksom. Kan ikke, trenger vi en 11. Eller kan vi da vente med den litt, så liksom folk får en ny fresh ball in i 2023 da, i kapittel 2 liksom. Ja, det er noe med det å glede seg til et slipp på kanskje. Ja, det er det. Jeg følte ikke
Fuck Me Next er jo fett låt, liksom, men jeg gleder deg like mye til den som beklager liksom, når den kom ut. Ja, det, det gjorde du liksom ikke. Og ikke vi heller. Nei, ikke, nei, nei, nei. Da betød jo på en måte ting ikke så mye. Nå verker vi at sånn, åpenbart nå er det lenge siden sist, så nå vil vi jo levere. Nå er man jo mer gira spent og alt, kontra liksom Blokkpalet da, eller Fuck Me Next som kom når du... Hvis du har 6-7 låter på topp 50, du bryr deg ikke så mye om den siste... Nei, det sant, ass. Men blir det sånn, det sånn, tenker du sånn slipfest som Adrian Selvold hadde på yes, taket der? Ja, faktisk ja, boket Fuckboy Fredag-gjengen allerede. Mm. Da kommer Slam Dunk og Mikael. Ja, ass, det ble vildt. Ja, vi ble ikke musikker du her først da. Ja, det var fet, ass. Ja. Det var kult. Det var branding av kontoret. Har du blitt skuespill også, eller? Jeg synes den er fengende, jeg liker den, ja. Ja, ja. Nei, vi prøver å kvitte oss litt med fuckboy-image her, da. Ja. Igjen, hvordan, hva slags start er det her? Hvorfor driver dere å bytte at du får kjæreste og han er single? Og, jeg er fuck på, hvor har dere hørt det da? Hvor har vi sett det, hva mener du? Sett det? Vi ser deg ute. Ja, fordi vi møter jo faen meg hverandre på byen nesten hver gang vi er ute. Vil jeg faktisk tørre på oss da? Vi møter dere halvparten av henne vi er ute, men ja. Ja, vi har, vært mye bordet her, oss imellom. Ja, vi har faen meg... Jeg tror vi står for halvparten av bordet som er i omsetningen på S4 og sånt. Vi er blitt sånn nå, ass. Ja, men, jævlig hyggelig. Men dere er ute, jeg er ute på kanskje onsdag og lørdag, og dere er ute alle dagene imellom. Fra onsdag til lørdag, ja. Ja, tirsdag til lørdag, kanskje. Men blir det ikke litt... Det er en date på tirsdag, og så ute fra... Det blir ikke litt mye for dere, liksom? Det finner jeg mye, da. Bare, hvis dere bare har på konserter, for da er dere som regel fulle regnet med. Ja. Og så er dere fulle dagen før dere skal på konsert, fordi dere må jo varme opp. Og så, eller dere er egentlig fulle hele tiden. Jo, men hvis du er full hele tiden, så er du på en måte aldri helt full heller, ikke sant? Nei. Det er sant. Fordi... Så, en annen positiv ting må være fulle hele tiden når man på en måte jobber sammen, da. For det kan jo bygge seg opp, det ser man jo gjerne i større bedrifter, at man har ting man vil si til hverandre som man ikke sier, og så på julebordet så er man full, og da skjeller man ut sjefen og ligger med sekretæren. Ja. I stedet for at man lar det bygge seg opp ditt, da. Man kan jo fortsatt ligge med sekretæren, selvfølgelig. Men så er man full hele tiden, da bare sier man akkurat det man tenker til hver tid. Ligger med sekretæren hver dag. Ja. Har du sett Ett glass til? Ja. Den filmen. Det er jo... Litt som den. Ja, for det er teorien av at vi er født med et halv promille for lite, og vi tenker sånn, vi er født med en halv promille for lite, da. En og en halv, ja. Så vi må liksom alltid være der. Ja, men det er en hypotese jeg litt kan støtte, ass. Men det tror jeg. Altså, sånn, om det ikke er liksom shitfaced hver dag, så sånn hvis du har et par, to, tre, fire enheter inne, det er jo hyggelig. Alt er jo hyggelig. Magnus Carlsen sa det, at han spiller bedre sjakk, han. Med to av linder, liksom. Har du sett livestreamene hans, eller? De er legendariske, ass. Han er drita på livestream, synger sanger han ikke kan på engelsk, og vinner over verdensmester i sjakken. Ja, og helt syk, ass. Og bare sånn, ja, han er gladere da enn når han vinner VM. Ja, sånn, det er sykt. Dude, ja, han er mental, ass. Men så nå, da, som det har vært en pause mellom låtslippet, så har det bare racket opp 70 låter som kommer neste år, liksom. Eller er det, det tar liksom det kommer? Det blir ikke 70 releases nå, liksom, men vi har jævlig mange i velvet da. Vi har en vente som vi har lagt på hytteturer. Men tenker dere å holde den for Beklagelsen var vel, det kan være det er min manglende kunnskap om musikksjanger da, men Beklagelsen var jo veldig hard partylåt. Fortsetter den ned gata der liksom, eller er det mer leker litt med sjangere? Og den der Tenerife Tapes blant annet. Fan, den type der musikk som dere lagde, den var jævlig råd. Det er jo ikke oss, det er jo Rike Venner, tror jeg, ass. Åja. Ja, nei, den var... Ja, det er kanskje det, ikke dere, det. Nei, jeg tror ikke det. Det jeg tenker er viktig, da, det er bare at det funker på fest. Så hva det er, det har ikke så mye å si, føler jeg det. Ja. Sånn av sjanger og... Bare du kan synge, alle som synger med på fest. Det skal liksom være de som man kan sette på for seg, og så bare bli jævlig god stemning, og så dra på byen og herjer. Ja. Det er målet. Og så hører du på byen også, og så hører du på nasje etterpå. For ABBA er jo ikke hardcore partylåter, men jeg føler hvert jente for, så er det sånn, åh, få på ABBA da, få på ABBA. NÅ! Du skal faen ikke ha på ABBA. Ja, men hver gang vi hoster fest, så har vi ABBA på hele tiden. Dere har det? For damene dikker. Vi hadde ABBA i Spektrum, liksom. Ja, ja. Det funker som faen. ABBA er liksom bare en undisputed goat. Ja. Det er det, ass. Hvis jentene er fornøyde, det er guttene fornøyde. De er jo blanke faen om de er fornøyde selv. Gutta synger det som er. Men dere solgte jo faen meg ut Spektrum, dere. Vi var der også. Eller Oscar var ikke der. Åja. Oi. Endelig. Kan ikke han korte i båden? Eller tar vi bare...
Fortsatt kort. Blir du gjenkjent ofte som han korte? Bare, ei, her du har en korte i Malin på byen. Ja, men det er sykt da, fordi når vi er med jenter på byen, sånn, du er ikke så lav da. Ja. Så egentlig så er det bra at dere har sagt det, fordi han er høyere. Nå blir jeg alltid positivt overrasket. Han er faktisk... Du har liksom ikke gått tape. Nei. Du er jo høyere enn meg. Ja. Jeg er 1,82 eller han er jo høyere enn den høyeste Rockboys liksom. Men, ja, men Rockboys er jo... Det er ikke lov å si lenger da. Nei, det er kortvokst. Men føler du nå som når dere hadde 7 låter på topp 50, så fikk dere en sånn... Det ble satt litt på en pidestall liksom. Eller da er det jo sånn, å neste slipper må bare være banger. Eller nå, forventningen, det blir jævla høye typer. Banger er det uansett. Jeg er immun mot å ikke lage bangers nå. Ok, dere føler det, for dere føler ikke noe forventningspress. Jo, men vi innlever jo det, innfrir det uten tvil. Det er jo ikke noe stress. Men med alkohol så får man kanskje også selvtillit. Ja, men vi er alltid fulle da, så det er jo, da er vi alltid selvtillit da. Vi har bare shot 2, er det ikke? Shot 2, ja. Gjølle må si fra. Ja, det er shot 1. Ja, skål. Skål, gutta. Men føler dere dere litt som Drake? Ja, litt som Drake. Ja, ikke sant? Norske Drake. Ja, det kom fort den da. Jeg også føler meg litt som han. Det kom fort den da du ventet på den skulle komme. Shot 3 og norske Drake. Det er jo spennende podd, altså. Jeg tror de kommer til å si at vi føler oss som Drake. For at vi er som Drake. Det gir jo mening. Ja, det gir jo mening, fordi jeg bare banger. Så skal jeg, oh shit, hva gjør jeg nå? Da er det bare bangers, tør jeg på å stå. Så skal alt han har gjort ha vært fett det siste, ass. Det synes jeg faktisk ikke. Ikke alle prosjektene. Nei, men han hadde jo en jævlig god greie. Han kjøpte det enormt i privatfly og bare var helt gærlig. Ja, selvfølgelig. Han er jo one of the goats. Men vi synes det var litt fett da. Når liksom problemet er at du har for mange låter på 250 at du ikke kan slippe en igjen. Ja, ikke sant? Det var et fett konsept for oss. Det kan maks slippe 50 låter noen gangen. Fordi at hvis du slipper flere enn det, så er det jo ikke plass. Nei, det er jo ikke det liksom. Det at dere har kommet på det nivået da, med norske Drake og sånn, det har jo begynt på muligheter. Vi får være her. Det er bylivet. Ja, bylivet. Og dere er mye ute, så jeg tenkte, jeg er jo ny singlemann, jeg har jo ikke vært så mye ute, ikke har fått erfart så mye. Nei. Sånn, jeg jobber jo ikke bare. Jeg skal holde meg og sitte og drikke kaffe med Gjølle liksom. Så hva er liksom de tre beste, eller hvis jeg skulle rate noen utesteder her i Oslo eller i Norge da, hva er liksom de beste utestedene å være på da? Hvor er det juicen er liksom? Best damer er på S4. Det er det? Ja, det er det peneste damer. Er det det? Det er Cloud Chase sentral, da. Ja, men det er det. Og er det et problem? Hvordan ble det et problem? Det er derfor vi møter seg hele tiden. Det er derfor det er best der. Det er bare der vi er, jo. Dere skal Cloud Chase. Hva synes du om Cloud Chase-ere? Sånn in general. Nei, jeg tenker de skal få lov til å bruke oss hvis vi kan få bruke dem. Det er liksom en ærlig handel. Ja, men det er det. Det er det. Det er ikke for å høre som en drittsekk. De kan si det på dine sider. De bruker oss, og da... Ja. Det eneste jeg er litt redd for, jeg blir litt paranoid, det kan være at det er noe mer langsiktig. Du tenker sånn, nå skal hun der gå på prevensjon, nå skal hun utnytte meg. Nå skal hun huske noen barn eller noe. Så jeg bare, nei, sorry ass. Jeg blir sånn paranoid, jeg. Gjør dere det? Da sliter jeg med Vesterålen og sånn. Da synes jeg det. Ja, men... Da kjenner jeg på den. Vi har en regel. Ja. Dong, bruker du det? Pullout eller dong over Trondheim? Alt over på Trondheim skjer ikke at du er raw, liksom. Men, nei, for jeg kan gå raw over Trondheim, men dere gjør ikke det. De tør eller ikke gjør det. Eller gjør dere det? Ikke i Trondheim. Hvis jeg kommer seg til Oslo, okay, så er ikke, okay, det... Ok, ikke i Trondheim. Det er derfor du er rett. I Oslo sier vi jo faen. Overfor liksom Trondheim, så... Men, okay, men, det er en grunn til å komme seg ned til der hvor det skjer. Det ok, da har vi begge innenfor. Hvis det er en tier fra Tromsø, så kan du jo bli uten dag. Jo, men... Tier finnes ikke. Ja, men, hvis du får barn med en tier, så er det bare litt stas. Ja, har du sett en tier i Tromsø? Nei, det er jo det da. Har du sett en tier i Norge? Har du det? Ja, jeg er liksom på det der at tier burde være topp 1% fineste jenter nesten da, i Norge. Topp 1%? Det er mange da. I verden liksom, og i Norge da. Ja, men da er det 50.000... Jeg skal vedde på at det er 5K da, kanskje. Eller hvis det er 7 mil i Norge, halvparten etter 3,5 mil, så blir det sånn 30... Ja, ok, da kan ikke noe om at det... Nei, jeg er ikke 5.000. Uenig om at det finnes... mange tiere. 3500 i Norge. Ja, vi trenger 500, mener du? Ja, halvparten av Norges befolkning, 3,5 mil. Det blir så mye matte, kan vi ikke heller... Men det er tier i Norge, tenker jeg da. Og ja, okay, man møter på byen, tenker jeg. Men tier, det er det... Helt ærlig, tier er det beste du... Altså, det er det beste som finnes. Er det mange tiere i Norge? Ja, men vi kan være enige om at Victoria's Secret-modeller, det er tiere. Ja, men Madison Beer er... Eller, det nærmeste er subjektivt. Det er 9,9. Noen jenter er sånn... Ja, for jeg tenker sånn objektivt sett da, de som blir Victoria's Secret-modeller, de er såpass pene at de skal være på scenen for en million, fordi de ser bra ut. Modell-look er noe litt
litt annet. Men ja, Victoria er for så vidt ganske... Jeg føler alle tiere på et tidspunkt blir harri. Nei, men... Fordi at... For å være en tier på et bestemt... Harri patruller der, altså. For å være en tier på et bestemt tidspunkt, så må du ha en eller annen sånn vibe med deg som er litt sånn i tiden. Men det er en trend som etter hvert går over. Må tiere vibe? Gjølle nevnte en eller annen, han mente å ha tier. Å, fy faen. Ja, det er du som tok med en skje, da. Ja, vi har snusboks her da. Får vi et håndbok? Amøbe. Men Gjølle nevnte en eller annen tier, så jeg søkte opp hun. Emirata? Emirata. Og jeg bare, oi, hun der er jo tacky om et halvt år. Tacky? Men hun er jo steindig da, bro. Ja. Ikke min vibe. Ja, i en bikini så er hun tacky. Det er litt tacky. Rett og slett tacky. Jo, men hun er... Det sier du bare men, fordi du er... Men du har bare blitt en ny mann. Du står i bar og danser med Kevin, altså sånn... Og du mener folk er tacky for å gå i bikini. Det er synssykt ja. å si. Ja, men det er vi tenkte litt sånn i desember her da, fordi the tables has turned. Nei. Vi er to forskjellige menn. Snorre, Jesus Christ, get over it da. Ikke enda. Nei, ok. Jeg savner deg, ja. Snorre er ikke klar. Ja, gutta, dere har alltid meg. Snorre er ikke klart å prate om den tunge tiden. Bare fordi at jeg ikke skal være harri lenger. Bare fordi du uler på Santasauna, betyr ikke at du er kul. Ja, bli med jul da. Bli med jul på Santasauen. Jeg har mekka et celebert selskap nå. Fetisha, mm-hmm. Sofie Lise, okay. Meg, uh-huh. En dame. En dame eller dame? Ja. Dette er en gjeng. Er det en dame eller selve dama? Men jo, har du sangplan etter det her også? Etter en er det lagt opp om tre uker så slipper det ny? Ja, vi har lagt opp låter, eller vi har laget flere banger. Nå skal vi tilbake til Norge, liksom. Ja. Dere skal det, ja? Ja, ja. Rått. Endre, ja, men det er bra for afterski-sesongen. Ja. Snakkes vi i Hemsedal. Det tenker jeg ikke så mye på, men bangers er bangers. Jeg drømmer om afterski. Skal dere til Hemsedal i påske, eller? Det skal vi. Å, deilig! Absolutt. Deilig, gutta. Absolutt. Skal til Hemsedal. Det er så deilig, det. Det har aldri vært Hemsedal i påske, har det vært før? Får du lov til å dra? Ikke påske, men var der nå forrige helg og... Helt ærlig, får du lov til å bli med liksom? Hva faen, kødder du eller? Nei, jeg bare lurer på om du får være med. Ja, vi slapper den med da. Men er det rått eller? Stavkro er jo dritgøy. Det er det? Det er jævlig gøy, ass. Ja, du vet der. Altså, jenter i superrundtøy på Stavkro er pikk, ass. Men er det seriøst? Superrundtøy? Really? Er ryktene sanne? Hva heter det? Er det ikke det? One Piece, er det en One Piece? Ja, men sånn der... Avatar-season? Ja, ja, sånn. Avatar-season. Cosplay... Karitrå og sånn. Karitrå og Strix og alt mulig. Det er internhistorie her. Det var noe cosplay-jenter på... Internhistorie, får høre internhistorie med bowling, gutta. Ja, jeg var der ikke, så jeg kan ikke, jeg kan egentlig ikke fortelle så mye. Nei, men jeg var jo ikke med på akkurat det, men det er to... Ja, jeg har hørt forskjellige sider av denne historien, faktisk. Det er to store norske artister som hadde firkant med to jenter med Kevin Lauren braids og i en enhjørningdrakt. One Piece med enhjørning, sånn. Faen. To store norske artister. To store norske artister. Helt cosplay, helt cosplay. Å, fy faen. Nei. Han var der ikke. Og jeg var ikke rommet, jeg lover, jeg var ikke med der. Det var ingen av båler. Jeg kan si hvem det var etterpå, men det var forskrekkende å høre om. Nei. Dag etterpå. Seriøst? Åh, jeg skulle huske jeg var der, ass. Oi. Get in the glasses. Skal jeg ta vodka nå, ass? Vodka? Da må vi være med på det, da. Med mindre det er Tiesto-vodka, det er eneste jeg... Det er Tiesto-vodka. Tiesto? Tiesto-vodka, ja. Tiesto, og han har egen. Ja, på Rydar sin hadde han sånn syk russisk vodka, som jeg aldri har sett før. Som jeg vet ikke om han får deg i Norge engang, ja. Det er helt sykt, for du kan drikke den rent, og det går helt fint ned, liksom. Liksom bare... Det er ikke brekningsgreier i det? Nei. Sikkert ikke. Det var ikke noe billigere, jeg husker. Apropos det, hvordan var det å møte Tiesto, hva faen? Det var... Tiesto var jævlig hyggelig, ass. Han var det? Drittrykker. Han var kul fyr. Han lot oss spille låtmann på turnéen i Norge. Ja. Dans bordet da, Sef. Og det var bare dritgøy, altså. Han var jævlig hyggelig, gass, masse sprit, og det er det eneste vi liker, så... Altså, ja, vi knappe å trykke på da. Men man skulle jo tro at en verdensstjerne som han liksom, bare... egentlig ikke var så hyggelig, sånn egentlig. Ja, etter så mange år i bransjen, så... Ja, skal fortsette. At han er glad... Åh, Jesus Christ, wow. Den er stygg, ass. Den måtte han... Den får fram sier her, og det ikke vi har fram. Helt jævlig, faktisk. De vil jeg se og få fram. Ja, deg da. Nei, ja, de kommer fra på soverom, ass. Ja, men han... Jesus Christ, det er noe ordentlig støgg shit, ass. Fordi han er... Cancelable shit, liksom.
Men jeg liker å se deg ute med en dame på seg. Du er sånn helt der og sier de sykeste tingene jeg har hørt i mitt liv. Og hun er bare sånn, ok, Oskar. Nei. Hvor skal vi da? Nei, ikke Tiesto er ikke like interessant som Oskar på byen faktisk. Oskar snakker med damer på byen og bare, når skal vi dra hjem da? Nei. Hvorfor er ikke vi hjemme hos meg enda? Jeg ble rejecta så jævlig. Først gikk jeg på kyss. Eller fikk et kyss, et nuss da. Og så tenkte jeg sånn, ok, nå er det bare grønt lys. Nå er det, de gikk fra å være liksom 30-sone til nå er det motorvei liksom. Ja. Nå er det let's go. Så jeg gikk inn for tunge og alt sammen, ble cleaned rejecta. Nei. Gikk inn for, ok, greit. Sjekk insta min. Ja, 2 minutter senere spurte jeg sånn, skulle vi stikke til meg eller? Eller skulle vi stikke snart eller? Og det spurte jeg om litt sånn irritert, hvorfor har vi ikke stikke enda? Når jeg får hente drinken, og da var det bare vekk. Og bare forsvunnet, forduftet. Simply ceased to exist. Jeg kan jo skjønne at hvis du ikke er liksom... Og da var jeg nyskalla, da var jeg sånn, du kunne speile deg skallen min liksom. En passiv-aggressiv Oskar Vestli. Ja, hvorfor har du ikke stikket? Skal vi dra, eller? Det er double your wrist, ass. Men Snorre har lært meg det, jeg har gått hans sjekkeskole nå. Man må, det er et numbers game, man må bare putte seg selv out there og bare bli rejected, ass. Numbers game, det er aldri sagt det. Du har aldri sagt det, liksom. Er det? Det er et numbers game, har du å si, ass. Jeg har only one hver gang, det er sikkert faren din, ja. Det var kanskje pappa som har sagt det. Numbers game, det er sånn tapere driver med. Tapere? Det er bare, vil du pule? Det er jo ikke det da, det er sånn jøllemekkerdamer, det. Vil du? Det er en numbers game. Flame han, så jeg vil ikke få se Mr. Geppetto i action her, altså. Mr. Geppetto? Hvordan er vissen hans forbi? Nei, jeg skal ikke si det engang. Men, ja, det er saker der også. Er det matteformler da? Det er matematisk. Det er tunge matematiske formler. Ja, det er sånn, teoretisk sett så skulle du ha kjøpt meg en drink nå fordi at jeg har kjøpt deg 4. Og det er 4 ikke uforpliktende drinker, for å si det sånn da. Så. Det er jævlig bra da. Men det er litt sjukt da, Tiesto har vært i bransjen i 20 år, så har han ikke rekt å bli rassøl enda. Nei, altså, liksom, så har det tatt meg, halvannet år, Snorre var jo rassøl før han kom inn. Og dere, dere har blitt... Jeg tok si, dere 6 måneder da. Jeg må si, Johannes, du er litt rassøl. Ja, men det, den tar jeg. Du er veldig snill, og du er helt mid. Du er helt mid. Mid rassøl. Du er sånn typer som inviterer jenter over, og så får du til å sugere, og så kommer du og sier sånn, snakk ass, jeg har tidlig møte i morgen ass. Sorry, jeg begynner å bli trøtt. Men faktisk da. Jeg skal ha konfirmasjon. Jeg skal ha tidlig konfirmasjon. Ja. Og det er det sånn. 356 konfirmasjoner før da. 356 konfirmasjoner. 365 eller 56? Du har 300 konfirmasjoner. Ja, 10 dag graf. 150 konfirmasjoner i året, du. Det er noe mer da. 700 konfirmasjoner. Jævlig stor familie da. Ja. Ok. Nei, men, det er vel egentlig din unnskyldning, er det ikke det? Konfirmasjon? Ja. Nei, jeg tør jo ikke. Jeg sier jeg var på jobb, og så går du rundt, blir ut, og så går jeg da andre veien hun går, så går jeg rundt bygget mitt, og så går jeg inn igjen. Og legger deg. Og jeg er jævlig alfa, sånn når jeg drikker det er kul, og så er jeg sånn heftig beta-mail på morgenen, liksom. Ja, men den... Da lager jeg frokost uten å tørre å si det. Og pick me boy om natta. Ja, pick me boy om natta, ja. Litt lydig stemme, da. Det deler vi to, da. Pick me boy på natta. Ja, det deler vi. Og på natta, ja. Hvorfor da? Pick up vibe? Pick me boy. Altså, hvorfor er du med han egentlig? Ja. Han er en annen kjendis da, for eksempel. Altså, hvorfor er du med han egentlig? Hva med meg da? Hvorfor er du med Leo Østergaard, ikke meg? Snapper du virkelig med Haaland? Han har jo ingen låter på Top 50. What a personal experience. Sånn shit her. Men da tenker jeg vi kan ta en fuck, marry, kill. Oi. Med smooth transition. Da tar vi en fuck, marry, kill transition. Ja, veldig. Jeg blir truffet på det nå. Fuck, marry, kill. Nå var jeg sist. Var det jo bare bonanza liksom. Det var jo bare helt cowboy liksom. Nå er det jo ordentlig her. Ja, men jeg er ordentlig. Han er bare ordentlig. Jeg var naken på et tidspunkt. Tror jeg? Nei, det var stor bokseren. Ja, det var helt cowboy. Det var Texas der, ass. Men det skal bli Texas igjen. Oi, faen gjør det. Jeg føler meg frisky. Kanskje jeg går for en... Men da har vi en cliffhanger. Jeg tar vodka igjen, ja. Du har vodka, Snorre? Jeg tar samboka, ja. Jeg kan ta den igjen, jeg. Ok. Fordi da... Jo, boys, jeg lurer på... Nei. Ok, du lurer på noe? Fyrløs. Vi skal svare ferdig. Ok. Så vil du ta en shot, da. Du er programleder. Så shotter vi. En shot, skål.
Men vi har byttet roller, eller? Nå har vi et... Skål, boys! Ja, skål! Jeg gleder oss! Cheers! Fordi... Hvorfor er det byttet roller? Nå uten å ta han der her? Fordi... eller i dag så er han tydeligvis programleder, da. Men... okay. Han er jævlig gir i hvert fall, men... fordi han vil være mer... Det er jo vet du. Ja, han vil være mer... som Bernt Hulsker, på en måte. Eller, ja. Eller ikke Bernt Hulsker, det var dårlig eksempel. Mer ord, eksempel. Så, litt mer sånn, som bare skyter inn fra siden, og så har jeg mer Martin Sleipnes. Ok, hvorfor det? Det var jo ikke sånn før. Nei, det er ikke sånn nå, eller da, men... Responsen er egentlig grei, ass. Jeg er fornøyd. Den er det. Ja, men jeg synes jo det funker bedre. Ja, egentlig. Det er greit. Men hvorfor han bare snakket for mye, var det det? Nei, nei, men... Kontoret var det Oscar selv. Vi har aldri hatt noen tydelige roller, da. Nei, det er ikke sånn at nei, nei. Thomas og Harald, hvor han, en sitter på siden og bare... og så er det en som liksom styrer showet, så det er ikke helt sånn. Du er faen meg, bro. Skal vi få det på, eller? Skal vi prate? Skal vi snakke om det? Høres som han er helt forelsket. Hvilke kjærlighetsspråk har du? Ikke... Eller, ikke gaver. Det synes jeg er kjedelig å få, i hvert fall. Hyggelig å gi. Tid og fine ord. Jeg har fysisk touch. Ja, det har jeg også. Eller, ja. Han har bare kjærlighet generelt da. Alt du kan gjøre med andre skjønne er kjærlig. Men du er litt pussegutt, eller? Ja. Jeg også. Ja. Er det, og jeg finner ut at det er det. Men er vi det? Jeg vet at du claimer at du er det, og jeg vet at du jeg tenker det, at det er det. Nei, jeg er ikke det. Ok, fuck it. Det er best da. Oskar, jeg husker når begge vi to hadde kjæreste, så bodde vi basically samme sted. Gjorde vi det? Ja, vi gjorde det. På Torså. Faen, så jævla kjedelig vi var da, tenker jeg. Ja. Åh, oh, faen. Jesus Christ. Nei, det var... Han har bare endret seg etterpå. Ja, altså, du, det er ikke fra å være en gamer til å være en gamer, liksom. Oi. Oh. Wow, det er en ny låta som kommer etter en shot. Men nei, vi bytta rolle. Ja. Sa du det? Det var dårlig beklager. Ja, vi har snakket om det. Ja, men, fordi jeg blir så sinnet når jeg drikker. Var det det du sa? Nei, ja, du har drikket minst av alle, og likevel har du mest sinnet. Ja, men det er fordi jeg blir så kontrollerende, da. Ja. Og jeg blir at jeg skal ha... Det er Riz å si. Ja, nei, det er kanskje ikke Riz å si. Men jeg gjør ikke det i forhold, altså. Nei, men jeg blir det når det er sånn... Nei, vi skal snakke om det. Det er faen ikke interessant å snakke om. Hold kjeften din, Snorre. Jeg skal spørre om det her. Så derfor er det bedre at jeg bare sånn... Nei, jeg prater egentlig ikke. Snorre prater, og så smetter jeg inn. Det er i hvert fall tanken, da. Men så sitter jeg der og... Hvordan går tanken? Snakker, du holder kjeften din hele tiden. Anyways, penger, boys. Oi, penger. Herregud, penger. Nei, jeg kødde, jeg var kødde. Vent da, hvis du kjenner på pulsen din nå, skal jeg, hvor høy er den? Det var bare jokes, bare jokes. Har du pulsklokke? Ja. Hvor er pulsen din nå? Pulsen er på 50. Er jo, jeg tipper den er 120. Siste fire timene, skal vi se da. Det er makspuls. Jeg er på 33 nå. Oskar, og jeg snakket med Oskar i går, han vurderte å legge på Strava en knulløkt han hadde. Åh, vi må ha en sjukk. Jeg synes bare, altså hypotetisk sett, nå har jo ikke jeg ligget siden eksen da, men hypotetisk sett, hvis man... Du har ikke ligget siden eksen. Hypotetisk. Hvis man får med seg en jente hjem da, så er det gøy å ta på seg pulsbeltet, koble opp så man har pulsen sin hele tiden, logge det som en økt, og så kommer det på Strava, så sier man, oi, han hadde en langtur han. Han hadde en 3-timers zone 2-økt, han. Klokka 3-natta. Respektabelt. Bålen er jo enast. Det blir sånn, hvorfor hadde du 3 minutter joggetur nå? Grunnen til at Oskar ikke har delt på Strava er jo for at han har bare 4 minutter. Hvem skal hjem i natt? Hvem skal hjem i natt? Men la oss bare stille det spørsmålet jeg tipper halve Norge venter på. Altså alle jentene der ute. Hvilke stjernetegn er dere, gutta? Oi. Scorpio, er ikke det den du ikke vil være av? Jo. Han vet! Skål! Skål! Nei, den er ikke ekstra. Det er 36 måneder, så det er 12 måneder. Ah, ja. Jeg tenker bare å fylle på, så de... Ja, hva er ikke stjernetegn her, gutta? Tvillingen. Tvillingen, ja. Nice. Det skjønte jeg faktisk. Det ikke, du hadde ikke... Mener du ikke der? Har du sånne steiner og sånn? Krystaller, mener jeg. Krystaller. Steiner som er kastet. Du har krystaller på senga, tror du. Du høres som moren min. Jeg tror ikke så mye på stjernetegn. Fordi det vet jo alle Loki er bullshit. Men noe som alle på en måte vet er ekte. Hvis du kjenner litt etter. Hvis du tenker over det. Det er jo at månen. Når det er fullmånen og sånn.
Det er så mye vibrasjoner, det er så mye frekvenser. Man blir liksom gæren av det. Det her er sånn shit jeg hadde blitt forbannet på før da. Men jeg skal la deg prate. Nei, jeg er ferdig med det. Du har lært å dele med det, fordi nå tjener du på å bare sitte liksom i kanskje 20 minutter og høre på det pisset. Ja, men det er helt sykt. Du skal risse opp en jente som blir sånn stjernetegn. Oi, du lærer mye, ass. Tenk sånn post not clarity, liksom. Ja. Før act kontra etter act. Du hører ikke mye om steiner og stjernetegn etterpå, liksom. Det er ikke få damer jeg har dratt til liksom, i 2022 som ikke har masse med krystaller på nattbordet og snakker om at jeg er Leo, og det er helt kris at jeg er. Jeg lurer på en ting, gutta. Har du noen gang dratt hjem til en chick som dere tenker sånn, fy faen, hun har blåst? Men så gjennomfører du uansett fordi hun er pen? Nei, aldri. Nå stiller du et dårlig spørsmål, for nå er det jo prosent-gamer. Er det obvious liksom, at alle har gjort det? Er ikke det liksom sånn regler går? Vi snakker ikke sånn. Ja, hun har blåst, det er derfor jeg er med. Sånn har ikke vi det. Nei, jeg kjenner ikke en. Bare med jenter som er liksom oppgående. Ja. Studerer og sånn. Det er økonomi og liksom. Hva tenkte unge Oskar Vestland han skulle bli? Jeg tenkte jeg skal bli en jævla businessmann. Så jeg studerte forretningsutvikling. Solgte ut 6 måneder, og så var det sånn, nei, fuck det. Forretning også for deg. Nå begynner du igjen. Nå søsser du men ut. Apropos business da, og forretningsutvikling. Ja, her kom pengene igjen, ja. Ja, fordi jeg tenkte sånn, nei, i stedet for å paye 50k i halvår eller året da, for å studere, så kan jeg heller lage en egen business og investere de 50k og bygge noe eget. Og det har jo dere gjort litt også. Ja, det kan si. Dere har jo ganske mye mer lønnsom business enn de fleste som går Høgskolen Kristiania. Ja. Faen, jeg fyller halve glass, eller kompis? Men, så det jeg lurer på da, dere som har nå en veldig sunn business. Yes. Hvor mye penger tjener dere? Før du svarer på det, så har vi shot. Shot. Skål. Shot. Endelig. Ok, jeg må... Hvor mye penger, holdt kjeft, hvor mye penger tjener Balenciaga? Ok, kan vi... Skal vi si hvor mye Bålin AS omsatte for 2022? For det har jeg tall på ish. Har du det? Jeg tipper vi omsatte for millioner i... Yes. Ok, dere tjener åpenbart en god del med flus. Men hva faen bruker dere penger til? Hva går det til? Meg og han er en så greie vi snakker. Det er null kødd, liksom. Er det kaffe? Vi hadde, altså, jeg sa... Vi skjønner ikke hvor pengene går, sa vi for noen sysselt. Ja, vi vet ikke helt hvor det går, for de skjønner ikke at... ikke bruk sånn som er litt høyere enn det den er. man ser liksom det. Det er jo fordi det da ryker, da. Ja, man går blir på, liksom trengt 6000 for det bordet på S4. Det er liksom sånn, hva faen? Og da får du råd til sånn... Eller 6000 er sånn 200, da. Ja, nei, jeg mener for det bordet. Altså, men så er det sånn, åja, de shotsa, de koster 38. Altså, du bor penger. Det er helt sykt hvor, altså, 6000 gjør ingenting på byen lenger. Når jeg var 18, eller 20 da, ga jeg 6000 15 helger. Ja, hvis jeg bruker 10k på byen nå, så er det sånn, det er i hvert fall innenfor. Ja, men Gjølle, jeg snakker om det. Man må liksom ut med 50-60 på byen en kveld for å ha det gøy. Ja, men... 50-60? Ja, 50-60 tusen. Men er det så gøy? Det er litt mer. Er det så gøy? Ja, men... Nabobordet begynner å by på. Okay. Ja, for det er dere. Dere er nabobordet på S4, ikke sant? Da kan dere liksom... kult, litt fyrverkeri og tre plass, to plass. Nei, jeg ser nabobordet, ok, fyrverkeri og så... Ja, da kjører vi GT. GT, for jeg elsker GT. Jeg er jo GT, jeg drikker GT siden jeg var 12. Det er faren min sin skyld. Ok, da skal vi ha 150 GT da. Åja, for det er det, ja du kjøper, det stemmer det. For det er deg det. Nei, det er ikke meg. Det er fett ass, Oskar. Brandet seg på. Ok, jeg har ikke gjort det, Nå bare bullshit, ja. Fordi da er det liksom konkurranse mellom bordene da. Det ene bordet bestiller liksom en runde. Det kommer sånn der Harry. Vodka Red Bull skjer ikke, det blir noe annet på Vodka Red Bull. Fordi jentene vil ha Vodka Red Bull, og da blir det ikke noe annet på Vodka Red Bull. Det eneste bowling gjør er det jentene vil ha. Ja. I musikk, på bordet, på klubben. Skal jeg være helt ærlig, så bruker jeg ikke en krone på byen. Jeg bare sier sånn, skal vi kjøpe noe drikke der? Gjølla kortet. For dere må betale for det. Nei, jeg betaler ikke, ass. Men, nei, ikke du da, men du utnytter vennene dine. Nei, jeg utnytter de jentene som da sier sånn, skal vi kjøpe noe. Men har du tenkt over det? Sånn offentlige profiler, sånn som deg og kanskje også, når vi ikke har maske på. Ja. men som får så mye fordeler, men tjener mer penger enn... Det normale, på en måte. Jeg har tenkt på det. Er ikke dere ureferdig? Er ikke dere sånn ureferdig? Jo, det er jo det. Og jeg har tenkt på det fordi jeg var støgg og hadde ikke noe på en måte klout før da. Og nå er jeg støgg og har klout.
Det som er, hva er forskjellen? Da versus forskjellen. Nå er at vi ligger med et par av Oslos deiligste damer. Og det er jævlig. Nei. Nei. Jo. Jeg kan ikke navle begrefte noe som helst. Men jeg ble dritsur her om dagen. Jeg ble dritsur. Jeg ble sånn, fy faen ass. Skulle ønske det var meg. Det kunne vært deg, bro. Det jeg tenkte er at det kunne vært meg. Det her er pretty privilege. Det her er sånn deilig. Vi kan ikke kalle det heller da. Nei, men, for det er åpenbart ikke pretty privilege. Men han har jo pretty privilege. Du har pretty privilege. Ja, selvfølgelig. Det har han. Men du har det, ditt jævla kukk. Men du har det. Jeg har stemmen. Du har ikke det. Du har ikke det. Ifølge Jodel har jeg stemmen og høyden og jeg har ingenting annet. Vi er i samme båt, kompis. Men nei. Nei, men helt ærlig da. Sånn som pene jenter, de får bare sponsa på seg alltid. Ja. Jeg snakket med et par av de, og det er bare sånn, det er bare å ta hånda på skuldra til en gutt, så er det sånn, drinker. Og så bare kommer de. Det er bare sånn. Det er bare sånn. Ja, ja. Ja, og det bare kommer, uten at de vil det engang, så bare sånn, ja. Med Cloud så er alle pene jenter på byen, liksom. Ja. Uansett hvor grell du måtte være. Men, så jeg har tenkt over det. Det er jeg som støgg da, det er ganske sykt å se forskjellen. Selv om jeg er skalla, selv om de ser seg selv i skallen min, så får jeg drinker. Det er sykt, ass. Så jeg tar imot det. Jeg er en kynisk jævel. Jeg har jo gener fra min far. Noe jeg selvfølgelig skulle ønske jeg ikke hadde, men vi må være så ærlig at jeg må være så ærlig at jeg... Men han er jo morsom da, ja. Og det har du også fått herfra. Ja, tusen takk. Men, så forutom utseende så er det i hvert fall, du fikk jo liksom ja, litt listig og morsom. Faren din er en ordentlig kjekk kar. Ja, men han er, jeg hørte på en psykopat. Jeg skjønner ikke hvordan han er samme dame som deg. Han er så kjekk, og du... Nei, det er mamma da. Mamma, det er den hestekjeften. Men har du ikke... Det er den jævla hestekjeften. Men har du ikke reggis i Porsgrunn, eller hva er greia jo, liksom? Jo, men tannlegen sa sånn, du får ikke støtte av regulering av staten! Ja, da får du bare betale for det da. Du får ikke støtte av staten! Betal for det da. Men skal jeg ta det nå, så er det sånn der... Jeg tar Invisalign, bro. Kanskje jeg burde ha regulering? Men Invisalign er jo helt innenfor. Smart. Kanskje jeg burde ha... Kanskje jeg burde faktisk... Kanskje, kan jeg være Red Bull? Jeg blir sinnet, ass. Ja, ja. Igjen. Kommer du til å ta helikopterlappen, Oskar? Åh, jeg har tenkt på det, ass. Ja. Det har vært jævla fett. Det er jævlig fett. Men så tenker jeg sånn, hvis jeg skal ha noen småtur i helikopter, så på en måte kan jeg ringe fatter. Ja. Og da er det sånn, er det verdt det? Men jeg har tenkt litt på å ta sånn båtlappen og sånt, for det er litt gøy å ta. Men jo, nå bare... Kan jeg si noe veldig pinlig? Hæ? Kan jeg si noe veldig... Oi, Halla. Kan jeg si noe veldig, veldig, veldig pinlig? At jeg prøvde å ta båtlappen, og jeg feilet. Hæ? Det er ikke en 14-åring siden 1914. Jeg også. Det er ikke en... Jeg har båtlappet, jeg feilet som faen. Bestefar hater meg, liksom. Det er ikke to 14-åringer siden 1914 som har feilet på den båtlappen. Men her kom Balenciaga, og ikke har klart båtlappen engang. Hvis barna mine stryker på båtlappen, da kutter jeg strengen. Kanskje jeg kapper av meg litt pikken, liksom. Ja, men det er litt skutt med deg da. Det var mer pinlig å miste båtlappen enn noe annet i mitt liv, liksom. Kan du synge, så er det nok. Det er viktig noe om det, da. Jeg har hørt om autotune, men ok. Han må ikke snakke til nesa selv. Men når vi snakket om at jeg er stygg, så var det helt ok. Men jeg snakket om syngen min, så var det ikke... Men det er et par TikTok som har vært jævlig slemme, ass. Skjønner ikke hvorfor. Men... Så ler jeg. Nei, men det var en... Bro, dette er jobben vår, ok? Ja, nei, jeg har jo laget noen profiler, da. Det var... Men på... På Spektrum da, ja. Så hadde en av oss autotune. Det var han. Og han hørtes jo helt amazing ut, liksom helt JB-vibes i Spektrum. Men jeg har for mørk stemme til at autotune klarer å catche det opp. Okay. Og det er helt sant. Bare pause. Det er helt sant. Fikk du noen DMs etter det? Han har ikke pult siden Spektrum. Hvordan var det? Ok, boys, helt ærlig. Hvordan var DM-boksen etter Spektrum? Det var så mye at du ble liksom ukåt av det. Jeg fikk, man fikk, når du får for mye, så er det sånn, jeg føler den, altså. Nei, man får jævlig mange. Når du, I can't even fathom. Jeg kan ikke begripe virkeligheten. Nei, men når det, du får jævlig mange venner på en gang, da. På en måte. Veldig mange venner på en gang. De er kjekt, ass. Nei, men... Nei, ja, men... Og fake venner, det er venner, det også. Shot! Shot! Endelig!
Skål. Det er ikke mange som har den der vodkaen, altså. Men for å fullføre historien da. Så vodkaen? Hva skjer med dere? Nå har jeg blitt lunka nå. Kan du ikke drikke i gang, herregud. Hvor mange på nå? Ai, what the f... Vi skal på 3. Åh, jeg tror det var mye mer, jeg. Ja, det... 6 jo dritsvær. Du Nei, jeg har selvstrøm. Men mann... Jo, historien. Men ok, greia var at han hadde autotune på Spektrum. Det kunne ikke jeg, fordi jeg har for mørk stemme. For da funker ikke autotune riktig. Kunne du gjort den mørke da, eller kunne du? Hvorfor vil jeg at det skal være mørke hvis den for mørk? Ok, ja. Poeng. Tatt. Poeng. Men, så... Gollum. Har han på tur? Hva skjer med Gollum her da? Han tiser med ræva seg under bordet her. Og det går helt fint, men... Problemet her lå da når jeg skulle synge Beklager da. Ja. Og vi ble jo skutt opp fra under scenen, liksom. Og Beklager var første sangen dere tok? Riktig. Så vi ble jo skutt opp fra scenen, og det kom masse pyro og bare skrik. Og det var en kar som kastet pilsen sin på meg, og bare BOM! Og når du skal skrike, det så jeg. Du så det, pilsen bare traff meg, og jeg var sånn... Jeg brydde meg ikke, liksom. Fuck it, jeg fucking Oslo Spektrum. Fucking Terminator! Jo faen, ikke sant? Jeg er i zonen, og nå skal jeg spille Oslo Spektrum, liksom. Ja. Men så... Skal jeg spille Beklager? Og jeg synger så jævlig surt, liksom. For jeg er så gira, vet du. Mm. Jeg vandrer på et par, liksom. Det er nice, men da... Jeg vandrer på et par, liksom! Og det blir bare helt jævlig, ikke sant? Og så er det en jente som bare poster på TikTok, da. Cancel balling, de kan ikke synge live. Og jeg kan jo ikke synge, jeg er jo liksom... Men jeg er meg, take your life, liksom. Du må se. Nei, du kan ikke si det. Nei, okay, men det er ingen som bryr seg. Den TikTok-en fikk 99.000 likes. 99.000 likes? At jeg sang surt på Spektrum. For jeg var... Fy faen. Nei, det er... Da må vi ha alle sammen... Fuck, det er amerikanske tall, det der. Det er amerikanske tall. Vi har én TikTok som er mer, bare. Én. Fy faen. Det er bra tall. Ja, men helt ærlig, da tenker jeg sånn... Syng noe mer surt. Ja, men fuck, hva faen er det? Gjør som Thomas Holstad, all PR er PR. Thomas Holstad er PR, all PR. Selger det? Ja, men da synger jeg surt den dagen jeg dabber. Ja, jeg mener oss. Og jeg har hørt alle låtene dine. Jeg gjør det. Bare hør mine fotspor. Du vet, Oskar, hvorfor var det ikke Spektrum? Han turte ikke festen, han synes det var kjendisfest. Du har blitt ganske ripped, ikke sant? Ok, nå skal jeg beklare, jeg skal forklare dere. Forklare. Så greia først, jeg hadde jo dame da, så da var jeg sånn, jeg stikker ikke ut med mindre det er på en måte jobb, eller, ja, jobb, egentlig mest. På podcastene var det var bare da jeg drakk, ass. For jeg var ute sånn 2 ganger i halvåret. Eller hvor ofte tenker du jeg var ute hos dere? Det var grisesjeldent. Oskar var en veldig vond mann å be, kan man mildt sagt si da. Så nei, hele tiden bare. Ja. Så da var jeg sånn, ok, jeg tenkte sånn, først og fremst så tenkte vi sånn, vi skulle lage en vlogg av det. Ja. Og så skjønner jeg at dere har jo sykt mye mer å tenke på enn at vi skal lage en vlogg. Kanskje, ja. Kanskje, ja. Ok, da blir det kanskje ikke så bra som jeg initielt tenkte. Og da var det sånn, nei, dama, bare, nei, jeg tror søskemannen vi hadde bursdag. Da var det sånn, ok, ja, nei, men fuck it, ja, da sikker jeg den bursdagen. Så det var litt kombinerte grunner da. Men, okay. I retrospekt, det er ikke ofte jeg angrer, fordi jeg får aldri FOMO. Jeg er ikke født med FOMO, ass. Altså, nei, jeg er ikke det, jeg er ikke det av grunn. Men, det angrer jeg litt på at jeg ikke har sagt på. Gjør du det? Og det er ikke for å være hyggelig, ass, fordi jeg er ikke et hyggelig fyr. Nei, for det er du ikke. Men jeg tror på det hvis du ikke var der. Hvor faen var du liksom? Jeg var bokstavlig talt i bursdag til søskemannet mitt og satt der og drakk brus. Fordi Oskar Vestre bryr seg om sånt. Og spiste kake. Jeg overspiste på kaka, så jeg angret som en jævla gris på søndagsmorgen. Og du lagde ikke vlogg av det? Nei. Jeg la ut en halv story. Halv story, ja. Ja, wow. Men det angrer jeg. Men vi samlet deg der, for vi møtte oss Snorre etterpå. Det var jo drithyggelig liksom. Og Spektrum var jo sjukt i sin egen måte, på sin egen måte. Det angrer jeg faktisk på. Men jeg tenkte, ok, nå er gutta superstjerner, ass. Når du kom opp gjennom, jeg ble sjokka, gjennom bakken, jeg fikk bare, fy faen, jeg fikk ståpikk og gåse ut. Gjorde du det? Liksom, ja, det var helt synssykt rått. Ståpikk og gåse ut. Men knulla dere etter det? Ja. Og hva dunket dere da? eller ja, jeg ble rart, fordi på det tidspunktet så hadde jeg jo basically kjæreste.
Så, men det var dårlig svar. Det var den kvelden det ble slutt. Ja, men jeg det var holdt på med en dame da også liksom. Men jeg hadde ikke sex da, for jeg var så sliten altså. Fy faen så sliten jeg var. Faktisk når du sier det, så blander jeg. Det var dagen før jeg hadde sex. Ja. Okay, ja. Etter det så var det ikke sjans. Jeg fortalte du blander noe sex hele tiden. Men du kjenner deg igjen, ikke sant? Greia med Spektrum, hvis jeg skal være helt ærlig sånn der, vi jobbet 6 måneder med Spektrum. Det er egentlig litt lite i forhold til hva vanlige artister. De annonserer Spektrum seg 1,5 år i forveien, ikke sant? Dere var på kostymelager, dere var forberedt. Jeg møtte David Mokel, han snakket, og vi skal se på Spektrum, vi skal være helt gære. Altså, det var gjennomført, og det var veldig planlagt. Spektrum er i seg selv et helvete. Snorre, nå bare lar du meg prate, for nå har du forfylt å forsvare deg selv. Det er du som er forfylt, Oskar, hvis du ikke merker det, liksom. Du merker det ikke, han Høie? Du, Hva faen, jeg kjenner jeg begynner å bli ganske børsten nå. Jeg er grei. Hver gang jeg møtte deg på byen, så virker du edru. Kan dere, kan, hva skjedde med brisen minus? Hva skjedde med deg i sted? Det utgikk, ja. Kan ikke dere to nå? Gutta, vi må slutte å snakke i kjeften på hverandre si, hele jævla tiden. Ja. Det blir umulig å høre på, liksom. Okay. La, når en snakker, så snakker den jævla fyren. På siden her bare. Bare sånn at og vi avbryter ikke hverandre. Vi kommer til å få så mye hate for at alle snakker kjeft på hverandre. Bare sånn. Du, dere kan vanlig. Det er bare beep. Okay, nå roer ned. Jeg har et spørsmål. Herregud. Oskar, du er drita på shot nummer 1 liksom. Shot nummer 1. Nå sa du nettopp at vi skulle snakke. Nå må vi roe ned. Nå fikk jeg ordet. 1 og 1. 1 og 1 prate. Han har ordet. Fordi jeg hørte du sa ja, han Høie i ballen. Nå som dere kjenner oss, fra forrige gang på kontoret, så var vi sånn, alle er liksom, vi møtte for første gang, ikke sant? Hva er deres oppfatning av oss tre nå? Hvis dere skal, dere begynner med vedkommende, han høye og så går dere til i midten, og så går dere til meg, hvem er vi? Utifra dere? Jeg kan begynne. For nå kjenner vi oss faktisk. Vi begynner 1 og 1. Ja. Yes. Han høye, som de fleste kjenner han som. Eller mest av meg. Noe jeg vil si som han litt småklærne, men jævla hyggelig. Mm. Ja, okay. Fordi når jeg møter deg, så er det sånn, og jeg sa det til deg når jeg sa, du virker alltid edru. Mm. Jeg blir litt sånn skeptisk forbanna. Ja. Hva faen? Ja, men sånn når vi kommer på S4 på en onsdag, klokka er 12:30. Hvorfor er du edru da? Ja. Det er sånn, hva vil du? Mm. Ja. Nå er det noe, så skal du utnytte. Ja. Så skal du utnytte meg. Mm. Jeg er paranoid da. Det er kanskje det er bra fra faren min. Jeg vet ikke faen. Da blir jeg så sinnet. Ok. Det er det mitt read. Da, første gang jeg møtte deg, eller liksom i starten, så tenkte jeg, ok, han er jævlig hyggelig, han er jævlig kul. Som passer omgjengelig, liksom. Eller sånn der, han har beina planta i bakken. Beina planta. Men han var allikevel han der dude som var liksom lone wolf. Ikke lone wolf, men liksom han var alfa. Han kjørte sin greie. Han kom for sent hvis han ville. Eller han kom alltid tidsnok da, kan man si. Ifølge hans egen tidplan. Ja, okay. Men kanskje godt poeng. Han kommer edru klokka halv ett. Det boss move liksom. Jeg skal hente dame. Litt sånn, det kan være det. Litt sånn, ja, vi skal dra og møte han. Ja. Men nå er det jævlig hyggelig. Fordi vi har møttes jævlig mye. Nå er det jævlig hyggelig. Ja, og så kan jeg snakke med han lave. Nei. Ok, ja. Lave. Eller DJ, eller Lave. Men kan vi ikke reagere engang? Whatever. Men skal vi ikke reagere? Jo, han er jo ikke lave. Skal vi ta en to-settings-reagering på det engang? Ja, det er bra. Men jeg er jo helt enig. Jeg skjønner greier, liksom. Men jeg er jo ikke edru. Jeg bare prøver å oppføre meg edru. For jeg vil ikke ha en TikTok av meg 3:30 på natta, hvor jeg driver og ligger sånn her, liksom. Og ligger med en sånn jente jeg ikke har lyst til å være med, liksom. Hvis du har... hvis du klarer å tenke så langt, da er du fedre. Da har du drukket. Da er du fedre. Ja. Da har du drukket. Men, shot, men det er poeng. Apropos det, det er neste shot. Godt poeng. Ja. Neste shot. Ja, vi glemte shoten, tror jeg. Var det shot, eller? Det var shot, ja. Shot? Ja. Oh, ja. Okay, shot. Nei, fy faen, skål. Da begynner jeg med han lave. Nå begynner jeg å bli dritt. Han lave kortet, eller DJ. Han lave i bålen som er 1,85 høy. Sorry. Han tenkte jeg fra første... Jeg tenkte han lave i bålen din. Han er allergisk. Neida. Allergisk mot... Ikke si noe. Mot stanky pussy. Neida, men... Der sa du det.
Men jeg tenkte, du var jævlig jordnær, ekte, den mest tilgjengelige og omgjengelige av gruppa. Den er sykt, jeg bare best med. Det så rock, det så rockboys i Marbella også. Vent, det er det. Okay. Nå er det noe, nå koker han. Han koker. Nei, jeg koker ikke. Det koker ikke. Det var det, det var det jeg tenkte. Og, helt vanlig, ja. Men nå tenker jeg at alle gutta i Marbella er omgjengelige og hyggelige. Det er dårlig bra. Nei, jo, si noe sykere. Og nå er det meg. Ta han da. Jeg er jo bare snill og hyggelig. Kall meg en beta mail. Jeg skal ta han, ja. Jævlig kjekk fyr også. Snorre bare blir likt av alle han. Nei, altså sånn, første inntrykket var at, ok, litt stille, og, og etter podden så prat... Jeg må ha timestamp. Snorre bare forprater seg annet hvert sekund. Oh, det er... Kjeft du da, hvor takker det deg selv? Du skal sånn, altså. Du bare forprater deg annet hvert sekund. Det er liksom sånn, du har podden som deg, det er jo helt... Men, ja. Fordi du har jo levert bedre enn, altså sånn, dere er jo Norges største boyband nå. Det er Norges største artister. Ja, takk. Utifra streams så er vi jo Norges største artist. Ja, fordi, så da kan man jo sånn, ok, så, å, drokk mye da. Ja, ok, men hva har du fått da? Du studerer og får C. Eller du fikk D på den der økonomieksamen din. Åja, oh, du fikk C på eksamen. Wow! Hva var omsetningen? Hva var omsetningen? Hva omsetter du for? Er det ny? Jeg kjenner en potet som er smartere enn meg, liksom. Nei, hvor? Nå føler jeg meg som Mel Gibson på Golden Globes. Nei, men jeg må forsvare meg selv. Jeg må bare forsvare meg selv der, fordi jeg er ikke sånn, jeg sier det nå. Helvete, jeg driter meg ut på den faktisk. Nå er hele jævla verkeren. Da kan du kjefte opp for at jeg har noe ting jeg kan si om. Ja, men jeg er ikke sånn altså. Sorry, du tar over. Nå skal vi rate Pretty Boy, han med perleskjede, han som bare er kjekkassen, en definisjon på fuckboy i Balenciaga. Det er deg. Og jeg må innrømme at når jeg møtte deg, eller, altså, da jeg begynte å bli kjent med Balen. Jeg må innrømme at jeg var litt starstruck da jeg møtte hele gruppa. Jeg synes det var jævlig kult. Jeg også, og det var bare derfor jeg rullet tunge min da. Ja, jeg kan ikke fortelle deg helt hvorfor jeg gjorde det, men... Jeg var ny på greia, jeg ble starstruck i starten, nå blir jeg bare gremmes når jeg møter dere nesten. Takk, endelig. Men uansett, jeg pleide å si til folk, jeg har tre folk som mobber meg, liksom i livet. Det er Oscar. Ja, det er sånn da. Yes! Og så var det David Mokel. Ja. Og så var det, ja, han kjekke, eller han er fitta med perlekjede i Bålin. Ok, jeg må bare sette på pause her. Står David egentlig i posisjon nå? Altså sånn med alt som har skjedd? Ting som har utviklet seg? Tiden har gått? Han er der hvor han er? Det kan vi se senere. Står han i en posisjon til å mobbe Snorre? Helt ærlig? Helt ærlig. Ok, men da spør jeg deg. Helt ærlig. Synes du han har falt av? Synes du David har falt av? Helt ærlig. Smått. Hva planer David Mokel i 2023? Tjener penger. Hvordan skal vi tjene penger? Jeg tar det som du kommer. Er ikke det veldig mye lettere enn å ikke tjene penger? Det er en mann som tar det som kommer. Jo, men faktisk, la meg snakke med David Mokel sammen. Jeg tar det som du kommer. Nei, det er ikke sånn. Kevin, ikke si det. Kevin, ikke si det, Kevin. Ikke si det, Kevin. Det er ikke greit, Oscar. Ikke si det, Oscar. Men, Oscar. Du kan ikke de om... Nei, ikke deg. Sondre mener jeg. Snorre. Vi er gode venner. Du kan ikke mobbe David Mokel for å falle av. Oi. Han har blitt med. Tenk på hairline. Han har blitt med. Du får 1 krone per følge i kontoret her. Velkommen til 10.000 i året. Jeg har fått... Og større viker enn... Hæ? Jeg... Han sa du får 1 kroner per følger, kontoret her. Hvor mange... Så jeg kaster glassflaska på deg, da? Nei, da. Jeg kødder. Jeg elsker deg også, mann. Alle holder kjeft. En prater. Gjør det nå, Jølle. Gjør det nå! Hør på Jølle! Det er du som er verste på. Jeg holder kjeft nå.
tatt. Alle har tatt? Jeg har tatt. Jeg skal holde kjeft, jeg lover. Men har det gått 10 minutter? Jeg skjønner at... Jeg skjønner at jeg... Hva skjedde med Rose? Ok, boys. Ok, boys. Jeg skjønner at jeg den som prater mest, men vi prater mye i munnen på hverandre. Jeg holder kjeft. Jeg skal si det, jeg holder kjeft. Ja, det... Men vi må bare la en og en prate. Jølle, vi må la en og en prate. Det kommer fra rett kjeft, eller? Det du som avbryter alle konstant hele tiden siden dag 1. Men, okay, nå, så Oscar, det greit. Kan ikke Oscar få 30 sekunder på... Du har vært på roast nå. Nå kan du roast det. Jeg roast han pretty boy i ballen. Ta meg da. Men jeg var ikke ferdig. Jeg var ikke ferdig. Jeg tenkte at du var den mest overleggende mobberen, egentlig. Mm-hmm. Ikke at det var jævlig, liksom. Det var good vibes, men jeg følte bare sånn. Jeg skjønte ikke hvor jeg hadde deg. Vi kompiser, eller du mobber? Mm. Ikke at du mobber meg sånn direkte, da, men uansett. Du sa at jeg hadde jævla stygt rasshøl. Du sa, fordi du filmet rasshølet mitt. På ekte, har du liksom, filmet? Du filmet rasshølet. Åh, fy faen, så stygt rasshøl du har. Hva skjer med det, liksom? Hva faen, rasshøl? Du har stygt rasshøl, da. Ja, men jeg et rasshøl da. Eller det er jeg ikke. Har du sett rasshølet hans? Har du? Okay. Ja, det er slekt, ass. Men du filmet rasshølet mitt. Og jeg var sånn, åh ja, ok, greit. Men nå så tenker jeg du er ikke, nå er vi på samme bølgelengde. Nå er det bare han homo og jævlen jeg gira på å knulle. Ja, det kan ikke være med uansett. Jo, det kan være med, selvfølgelig. Ikke at du er homo. Ikke at jeg er homo, ikke at jeg vil knulle deg, men det er sånn bro-greie da. En bro-greie. Jo, men... Oi. Ok, mens Oscar er borte... Ball men, in. Er det noen som er... Ball in! Men ja, er det... Rose meg. Ok! Mørk stemme begynner. Greit. Problemet er at det er vanskelig å roaste deg, da. Nei, jeg er litt sær på mange ting. Du er sær på mange ting, men det er vanskelig å roaste deg foran kameraene. Ja, jeg mener oppriktig at han er en av Norges kjekkeste menn, og det mener jeg oppriktig. Han er det. Cap. Du er enig? Enig. Så han cap, ja. Men heller, det har ingenting med meg å gjøre. Det er bare at jeg har en veldig... Jeg har noe med deg, veldig, for du er... Det er et menn her som ikke får komme frem. Ekstremt vakker mamma. Det kommer en menn her. Mot noen... Herregud, Rita. Ja, ok. Men... Du, ingen er rasser der, egentlig. Jeg må skyte inn noe her. For jeg lå med en dame for et halvt år siden. Og da var hun sånn, ja, han sjekker bollen, han er dritsjekk, liksom. Jeg var sånn, ja, han er dritsjekk. Men jeg er jo IT også. Og så plutselig nå, forrige uke, sa hun, han er overhyped. Og jeg kødder ikke, jeg hoppet ut av sengen hennes og var sånn, victory! Du hoppet ut av sengen hennes for en uke siden. Ja, nice. Jeg måtte bare si det. Ja, fint det. Shit. Men jeg er ikke uenig i det. At du er overhyped? Mm-hmm. Men du mener du er selv overhyped? Jeg sier at jeg er ikke uenig i det. Nei, men, så du mener du er overhyped? Er du overhyped? Jeg sier at jeg er ikke uenig i det. Jeg synes ikke du er overhyped. Dette er derfor alle hater på meg. Vet du hva, jeg må bare skyte inn før noen fortsetter, for jeg fikk så dårlig samvittighet av å si at det er Oscar, du Oscar, er egentlig ikke det. Oscar brygger. Men du føler deg selv noe jævlig, og det har du egentlig litt rett til å gjøre. Han venter på å si noe. Jeg hadde en jævla diss mot kukk. Men? Jo! Du er så jævla klein på byen. Klein? Ja! Let's go! Let's go! Altså sånn, hold kjeften din, kukk. Ja. Altså sånn, hvis det er noe jeg har sett som er diss på deg, han kjekker bollen, så er det at du har klemt på byen. Fordi du så på, ok, du har kjøpt et bord. Ja, greit. 10 000. Ok, fint. Ut. Greit. Du har bordet. Står oppå der. Damene kommer. Ja, fint. De kommer til bordet. Ja, det gjør de. Du er kjendis. Ok, innenfor. Vært der selv. Ja. Jeg kjenner, du har en tredjedel av det jeg har. Jeg vet, jeg kjenner det altså, så gjølle bare jeg har vært der, jeg kjenner til det. La han koke. La meg prate, altså sånn, jeg vet hva du har. Altså, ja, tre gangen, tro meg. Anyways, nei, jeg kødder. La han prate. Uansett, du har bordet, du har famen, du har alt en mann skulle ha. Du har bordet 12 000, du har kjøpt drikke til 24 000. Og spør om hva du studerer! Går det bra? Du kjører men, ditt løp! Men, greier her! Oscar, bare... Nei, du får ikke råd å snakke igjen!
Ok, 3, 2, 1, let's go. Hva er det? Ikke avbryt. Hvis jeg, eller han lave ballen, hadde sendt samme meldinger til samme type damer på Tinder, hadde vi aldri fått et svar engang. Tror du det? Men når han sender en drit-cringe melding til en dame på Tinder. Hva er den? Jeg sender bare de samme meldingene. Ja, og jeg vil være med alt meg selv. Jeg vil være Ja. Når han skriver Når han skriver rødt eller hvitt. Han får svar ha, ha, ha. Selvfølgelig vidt sjekken. Så får vi to svar. Ingenting. Og så er det, hvis han er sånn, hvor skal vi danse i kveld, så får ikke jeg et svar engang. Men han har en 10 ganger deilig dag med hans svar. Oh my god, vi skal danse på lys i kveld. Altså, risen hans er null. Han har null ris. Men han er dritt kjekk. Og han har masse clout. Oscar. Han er for kjekk og for digg. Ok, Snorre, la meg prate. Jeg har en teori. Hypotese. Hypotese. Han karen her, han er egentlig null game. Han er bare kjekk. Han er bare fuck kjekk. Jeg har null karisma. Jeg snakker ikke med damen der. Ja. Jeg har møtt moren hans. Det er fordi du er en år. Jeg har møtt moren hans. Jeg ser ikke deg gå. Ja, men det er bare. Jeg har møtt moren hans. Jeg har møtt Stefan hans. Jeg var sånn, hei, hei, hei. Det er bare mamma sin skyld, faktisk. Det er bare mamma sin skyld. Jeg satt litt for nærme, litt for lenge med moren din, og hadde en jævlig god samtale. Hadde du det, eller? Jeg hørte at det ikke var så bra samtale. Det var bra. Hørte du sånn helt sinnssykt til moren hans? Ja, du sa noe helt sinnssykt. Du sa noe helt sinnssykt til moren hans. Du snakket om noe pip. Øy. Til mamma. Ja, du husker det var jeg til mamma. Etter VG. Og mamma var litt sånn. Øy, nå fikk jeg en epiphany. Epiphany? Sånn Steve Jobs. En epiphany. En sånn. En idé. Snorre, kan du ikke slå gjestene våre? Han fortjener det da. Nei, men sånn, helt ærlig. Ok, jeg fikk en epiphany. En idé. Neida. Skal vi ta en narspillpodd? Skal vi gjøre det? Ja! Etter hvert ute på byen, så bare møtes vi her, og så kjører vi podd. Okay. Vi har tre i natt. En utydelig podd. Vi må faktisk bli mer fulle. Skal vi gjøre det? Det gjør vi. Jeg skjønner det. Vi er jo Johnny. Baris. Men gutta. Det er ikke bare de som skal tjene på det. Vi skal tjene på det vi også. Jeg tror jeg er det over betalingsvegg? Det er betalingsmur. Hei! Vi legger det ut ordentlig. Men gutta, ikke sant? Vi har fått good vibes nå. Og jeg har booket et bord til oss. Eller jeg har booket hele etasjen til oss på Tiffany. Og der er det drinker som står og venter på oss. As we're speaking. De venter på oss. Og Sofie Lise skal dit. Fetisha skal dit. Alle influensevenninnen, de skal dit. Og vi skal dit. Ja. Så la oss bare dra dit. Har du noen litt styggere damer til å gjøre med? Og de som vil se det, de som vil se, de som vil de som vil se, bare beept ut. De som vil se vloggen av det som skjer. Du kan ikke si det! De som vil se vloggen, de må bli Kontoret Plus-medlemmer. Da ser dere oss, Bålin, Oscar, meg og Sofie Elise, Fetisha, hele gjengen på Tiffany. Bålin! Bålin! Bålin!